Jeg lover at ikke dette skal bli en sippevideo, men dette er en video som jeg har lovet dere i noen uker nå at jeg skal lage. Folk savner veldig at jeg er personlig, og det kan jeg forstå. Dere kjenner jo meg. Jeg er relativt åpen om det meste, egentlig, angående meg selv og ting rundt meg, og tenkte at jeg skulle prøve å være litt åpen nå. Dette kommer ikke til å være en video hvor jeg skal sitte og grine. Det kommer til å være egentlig fordi at nå er jeg litt på utsiden og ser litt inn på livet mitt om hvordan ting er akkurat nå. Egentlig så burde jeg lage denne videoen her 4 på natta og vært skikkelig deppa og bare gråte og tømt meg, men jeg har ikke følt for å gjøre det de siste dagene, så ja. Jeg har tatt meg veldig, veldig sammen i dag og tenkt at, vet du hva, akkurat i dag så skal ikke humøret mitt ta over meg. Som de aller fleste sikkert har merket, så har jeg vært veldig fraværende. Jeg har laget veldig lite personlige videoer, jeg har laget veldig få videoer, og det er masse grunner til det. Det siste halve året så har livet mitt vært egentlig ganske dritt. Jeg har, som mange har merket, drukket en del alkohol, vært mye på fester og lastet opp lite videoer. Jeg er i en periode nå hvor ting ikke går helt som jeg ønsker at det skal gå. Jeg er i en veldig vond sirkel nå, hvor jeg ikke ok, hvordan skal jeg forklare det her? Det er så mye jeg vil. Jeg vil flytte fra Norge, jeg vil starte opp og bli amerikansk YouTuber. Altså, skjønner du hva jeg mener? Jeg vil ha venner som i teen 10. Jeg vil, altså, jeg har så mye, jeg har så store drømmer. Men det eneste jeg klarer å gjøre er å ligge under dyna. Det er det eneste som frister. Og det som er så irriterende er det at jeg vil reise meg opp, ta meg en dusj, spise mat, lage videoer. Jeg har ikke noe annet enn tid til å gjøre det. Men når jeg, altså jeg sovner, i natt så sovner jeg 8 liksom på morgenen. Eller ja, jeg sovner dagtidlig. Og så våkner jeg 4, og det er liksom, det har blitt veldig mange sånne dager nå. Og jeg er i en sånn helt, ja, drittsirkel som jeg ikke klarer å komme ut av, og jeg vet ikke hvordan jeg klarer det. Det er nå over en uke siden jeg har trent, jeg klarer ikke å komme meg på trening, og jeg føler egentlig ikke at det er noe som er i veien heller. Det er bare det at jeg har ikke ork, og jeg har ikke energi, og jeg gidder ikke, og jeg tenker at ting løser seg, og ting løser seg ikke. Jeg er nødt til å ta tak i livet mitt, men jeg synes det er skikkelig, skikkelig vanskelig akkurat nå. Jeg sliter som faen med økonomien min, fordi etter jeg sa opp Nordic Screens, så har jeg fått 2 jobber eller noe, og det eneste jeg lever på er AdSense, nesten, som blir mindre og mindre av, fordi at jeg for det første legger ut færre videoer, og for det andre at alle videoene mine blir demonetized, som vil si at dollartegnet blir gult, og man tjener ikke videoer, tjener ikke penger på videoene. Og det er fordi, har jeg hørt da, av min nye manager, at kan være at jeg merket, fordi jeg har vært ganske kontroversiell, er det litt enda, er åpen om sex og alt det greiene der, det vet du det, bare jeg nevner ordet sex, så kan jeg at denne videoen her blir demonetisert. Og da ligger jeg i en slags sånn gruppe som forblir gul en stund, og så, fordi alle videoene mine blir godkjent når jeg sender inn til manuell godkjenning, så yes. Så det er et issue som påvirker meg ekstremt mye. Et annet issue er jo at jeg så jo veldig, veldig frem til å starte United i Norge, og det ble lagt ned. Så vi ble automatisk overført til svenske United Screens, og så jeg sitter veldig og tenker på om jeg skal takke ja der. Å ha en fot innenfor det svenske YouTube-miljøet er jo en relativt kul greie. Pluss at mine favoritt-youtubere er i det nettverket i Sverige, så det hadde vært fett å få til en collab der og sånn. Men det er liksom det minste problemet. Jeg har lenge hatt lyst til å snakke med dere om, jeg vil ikke kalle det misbruk, men at jeg har drukket veldig, veldig mye alkohol den siste tiden, og for et halvt år siden, da jeg gikk til psykolog, så var hun veldig, hun var veldig bekymret da, fordi at det er ofte jeg drikker flere ganger i uka. Jeg skulle også søke for en plassering på noe som kalles Modumbad, som er et sted for mennesker som trenger å bli sett og hørt og tatt litt vare på da, og hatt rutiner og sånn, fordi
det som greia med meg, eller det, nå blir den videoen her sinnssykt rotete, men det sånn jeg må formulere meg. Som dere vet, så har jo barndommen min vært mye at jeg har passet på de rundt meg. Jeg har passet på mamma som ikke har vært frisk, og jeg vokste opp og ble voksen ganske fort. Og så flyttet jeg jo i først et fosterhjem, hvor jeg var det eldste barnet, og fikk veldig mye ansvar der, og så flyttet jeg jo inn hos Ingen og Trolov, som er ikke nåværende fosterhjem, men jeg kaller de for fosterforeldre. Mange av dere kjenner jo til de, eller i hvert fall til Trolov, jeg har jo laget en video med han. Og når jeg kom til de, så fikk jeg den anerkjennelsen, og jeg ble passet på, og så videre. Men nå som jeg har flyttet for meg selv, og så er jeg veldig på at jeg passer på alle vennene mine, og jeg setter meg alltid ned og snakker med vennene mine, og jeg drar til vennene mine, og det er liksom det som er hovedmålet mitt. Det er på en måte at jeg vil at alle vennene mine skal ha det bra hele tiden, og så glemmer jeg, eller jeg glemmer ikke meg selv, men jeg tar ikke tid til å heale meg selv. Jeg åpner meg ikke opp for vennene mine lenger, fordi jeg tenker at det er ikke noe vits. Og vits i den forstand at jeg er så lei av å snakke om hvordan jeg har det. Det er liksom, det er det eneste jeg har gjort de siste 15 årene, det er å snakke om hvordan jeg har det. Og jeg føler meg litt ferdig med det egentlig, men jeg kjenner jo at jeg burde jo kanskje gjøre det da. Så det er veldig mye småplukk. Åh, nå kommer noen igjen. Ja, det er veldig mye småplukk, veldig mye småtteri overalt da, som gjør meg fjern fra virkeligheten, og som gjør det veldig, veldig mye enklere for meg å bare sove gjennom dagene. Fordi jeg gråter ikke. Jeg ler av og til hvis jeg ser det morsomt. Men ellers så er jeg relativt monotom til livet, og det skremmer meg. Fordi at da, jeg vil ikke inn igjen i den deprimerte verden, holdt jeg på å si. Men det verste med hele det greiene her er alle vennene mine som jeg føler jeg svikter, som trenger meg. Og jeg klarer på en måte ikke å forklare situasjonen, fordi jeg kan si sånn, hei, beklager for at jeg er en skikkelig dårlig venn, men jeg er veldig deprimert for tiden. Og for meg så er det, bare det er veldig vanskelig å si, fordi at jeg vil ikke snakke med noen. Og så kan jeg få svar fra flere som, ok, skal jeg komme til deg? Så er det sånn, nei, jeg vil bare være alene. Og det gjør veldig vondt, men når man er i en sånn her type situasjon, så er det så vanskelig å ha, altså jeg har medfølelse, empati og alt det greiene der, men jeg blir litt kynisk, og jeg blir litt sånn, bare la meg være. Og da får jeg så vondt, fordi at når jeg skal prøve å forklare det her, når jeg kommer ut av den helvetes bobla, så for de som ikke sliter med å være deprimert eller nedstemt selv, har ingen forståelse for det. Hvordan det er, de er nødt til å bare høre på deg og bare respektere at sånn er det, og bare stole på at jeg er ikke en bitch egentlig, det er bare jævla sykdommen her som overtar litt. Eller egentlig ganske mye. Så jeg håper at flere av mine venner ser den videoen her, og kanskje får en litt bedre forståelse for hvordan jeg har det da, og at ting ikke bare, det er ikke bare å, ja, jeg har det litt dritt, ok, la oss gå ut en tur, fordi at jeg vil ingenting. Det jeg vil er å ligge hjemme under dyna og se på serier, og bare shut down everything. Jeg har dratt ned persiennene her flere dager på rad, og jeg har bare sovet og sovet og sovet og sovet, samtidig som jeg vil ut og lage videoer, jeg vil være kreativ, jeg vil få ut meninger, sterke meninger. Det er flere ganger jeg har sett meg ned og tenkt sånn, hva er det jeg egentlig mener lenger? Jeg har ikke peiling. Før så hadde jeg en så sterk stemme, og hvis det var noe jeg brant for, eller hvis det var noe jeg ville snakke om, så bare snakket jeg om det, og jeg bare tok opp kameraet, mens nå så er det sånn, overtenker hele situasjonen så jævlig mye, og jeg føler at det er så mye i livet mitt jeg mangler, og jeg føler samtidig at jeg har så utrolig mye å gi, men jeg vet ikke hvordan jeg skal gjøre det. Og for de som kjenner meg, og for de som har fulgt meg lenge, vet at jeg har masse bra verdier, men jeg bare vet ikke hvordan jeg kommer meg dit. Og det var litt det som jeg gledet meg veldig til med å begynne i United. Jeg var veldig åpen med dem, fordi dere som så influenserne, så var jeg jo på møte med United. Nå vet jeg ikke om det ble med i den episoden. Men det som er greia nå, er at jeg føler at jeg har en dør foran meg, og bak den døra der, så er alt det jeg drømmer om, det er rett bak den døra. Men jeg finner ikke riktig nøkkel til å åpne den døra for å komme meg dit. Og jeg er til og med på det stadiet hvor enkelte i familien min er veldig, veldig syke. Og jeg klarer ikke engang å ta telefonen derfra for å høre hvordan det går. I know that you're watching my video. Jeg bare
synes det veldig, veldig vanskelig, fordi at, og jo lengre tid det tar før jeg svarer, jo vanskeligere blir det å hente meg inn igjen og bortforklare meg selv, selv om jeg vet at denne personen vet akkurat hvordan det føles, på en måte. Men så føler jeg bare at jeg svikter, og jeg svikter, og jeg svikter, og jeg svikter. Og jeg, ja. Og jeg er bare så lei av å være Nelly, den syke jenta, på en måte. Og jeg synes det er veldig skummelt, fordi jeg gleder meg veldig til sommeren, og at ja, skal jeg endelig komme meg ut av den. Det var jo ikke, altså, det er jo verre på vinteren når du er deprimert, men jeg kom meg heller ikke ut av det nå på sommeren, nå som det er lyse dager og alt det grønne der. Da skjønner jeg at det er litt mer dritt enn hva det egentlig er. Men jeg har prøvd psykolog, og greia er det jo, greia er at jeg synes det er så vanskelig å dra til psykolog, fordi at jeg vet ikke helt hva er det som egentlig er problemet mitt. Jeg går rundt bare og er trist. Det hun ga meg tips om, og som jeg vil, og det er jo at dra til Gol, vær rundt fosterfamilien din, bli tatt hånd om litt. Slapp av, få ferdig middag, sov, bli vekt av lillebror på sex, på en måte. Men så er det bare det at, ok, men jeg må også komme meg til Gol. Og bare det i seg selv er også veldig anstrengende. Det er ofte at Tor Olav, fosterfaren min, er i Oslo, og hele tiden spør, la oss møtes. Han gjør det hver gang han er i Oslo, og jeg setter så stor pris på det. Jeg blir så glad hver gang. Og jeg ser for meg, ok, det er 3 dager, yes, da kan jeg begynne å forberede meg, og så kommer vi dit. Så sender han en snap, men så svarer jeg ikke. Fordi at, altså, han kan stå rett utenfor døra mi, og jeg kan allikevel ignorere meldingen, fordi at, jeg vet ikke. Ting er så anstrengende. Men som jeg snakket om tidligere i videoen, var jo litt om det alkoholgreiene. At det har blitt en veldig farlig vei for meg å gå. Og jeg har fått så mye meldinger av flere følgere som er bekymret. Jeg drikker ikke bare for å være sosial med vennene mine lenger. Jeg drikker for å slappe av, og det er ikke bra i det hele tatt. Og jeg vet ikke helt hvorfor jeg sitter og sier det her til dere, fordi det er så utrolig nært meg. Men som vanlig så overgår jeg litt mine følelser, og jeg føler det her. For at jeg kan håpe på at jeg treffer noen andre som kanskje føler det samme, og gjerne ta kontakt med meg, så kan vi prate om det sammen. ETC, ETC, og så videre. Det var veldig vanskelig å snakke om. Ja, så jeg befinner meg på en veldig vanskelig plattform akkurat nå, og jeg trenger egentlig... Ja, trenger jeg egentlig. Og det er så vanskelig nå på sommeren, fordi at vennene mine har andre venner som de også drar til, og drar hjem på ferie, så man blir jo veldig alene her i tillegg. Det er det som er så dritt med jobben YouTube, det er det at man blir veldig, veldig ensom. Så det er, tro meg, ikke bare fryd og gammen med å være YouTuber, det er så vanskelig. Når du ikke er en selvdisciplinert person, og du er deprimert, og du sørger for din egen innkomst, men du orker ikke. Det kan stå en kunde her og si at, hei, kan du lage denne videoen? Du får 30 000 for det. Og så svarer jeg ikke engang på mailen, fordi jeg klarer ikke å tenke ut hvordan skal jeg gjøre det, eller står jeg egentlig for det, eller... Det høres ut som et fuckings luksusproblem, men det er ikke det. Så mitt mål er... Jeg trodde at treningen var det som skulle drive meg i gang, og at det var en fast ting jeg måtte ha i uka for å på en måte prøve å komme meg videre. Jeg kommer ikke til å gi opp det. Jeg kommer til å fortsette å dra på trening så ofte jeg kan, og bare tvinge meg ut. Jeg kommer til å prøve å fortsette med det. For det gir meg veldig mye, den treningen. Det er dritt der og da, men etterpå så er det jævlig ding. Men jeg trenger mål, og jeg trenger noe å se frem til og jobbe for. Og jeg bare føler jeg trenger inspiration rundt meg. Jeg trenger mennesker som, jeg vet ikke, drar meg opp av senga og er bra for meg da. Jeg har masse flotte venner rundt meg, det er ikke det, men jeg føler min største drøm er å flytte til USA og
lage daily vlogs, liksom, helt ærlig. Det liksom drømmen min. Og jeg vet at jeg kan gjøre det i et halvt år, og... men så det bare å komme i gang og bare gjøre det. Og jeg føler at hvis jeg skal gjøre det, så må jeg ha kontroll på livet mitt, men det har jeg ikke. Ja, jeg ganske mess nå, og det som så dritt at jeg føler at det blir jo ikke bedre. Altså, jeg kan komme ut i bedre perioder, men jeg havner jo tilbake igjen før eller siden. Så jeg må bare prøve å snu av mindsetet mitt, og prøve å finne andre måter å tenke på, fordi at det jeg har gjort frem til nå, det ikke riktig. Jeg har alt foran meg. Jeg bare vet ikke hvordan jeg skal, jeg har ikke funnet ut av hvordan jeg skal gjøre det enda. Der fikk dere meg litt personlig i hvert fall. Det føles bra og jævlig skummelt. Jeg har ikke vært så personlig på veldig lenge. Men jeg vil at dere skal vite at situasjonen er litt sånn akkurat nå, og at jeg tar ikke YouTube for gitt i det hele tatt. Det er crappy YouTube-ideer for tiden, men jeg prøver så godt jeg kan å være 100% når jeg først lager en video da. Vær barn så lenge du kan. Og nyt det. Nyt å ha foreldrene dine rundt deg, og gi dem en klem. Quote of the day. Jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si, helt ærlig. Nå har dere i hvert fall fått et lite innblikk i hvordan ting er. Så det, jeg håper de likte videoen. Og så snakkes vi igjen i neste video. Jeg har laget en sykt klein video som kommer om noen dager, så gleder jeg til den. Den faktisk ganske morsom, men jeg ville ha ut den videoen her først. So yes, love you guys. Ta vare på hverandre. Ta vare på vennene deres. Ikke gi opp vennene deres, selv om det er veldig vanskelig å være venn med en som er litt deprimert. Love you guys. Vi snakkes. Ha det.